folkens. Da er det duka for Sørlandets ølfestival, som er da på Kristiansholm festning bak meg her. Vi er en liten halvtime forsinket, så vi må egentlig bare hive oss av sted. Kom igjen. Er det god stemning? Thank you.
smaker godt. Må vi se. Kom igjen. Full brygghus med eplesider. På femteplass så har vi da Møllerheia. Ta med på stallet, vær så god. Fjernet som nummer 5, Chiefs Brewery med Dart. Ja. Håkon. Kan du gjøre togående også glemt og få til kek? Takk til dere! Så står vi igjen med plass 3, 2 og 1. Gratulerer med tredjeplass! Med. Bringebærsider! Høllen mikrobryggeri fikk andre plass i Høllen. Og det var da med Høllen Nordic Loppe Søgne Grand Prix 2019. Thank you.
Ja, ja. Da er vi på bussen hjem fra ølfestivalen. Og det var jo utrolig fett. For det var jo ca. 96 øl, om ikke jeg husker helt feil. Så det var jo helt amazing å kunne smake på titalls av forskjellige typer øl. Eller hva? Veldig mye godt. Veldig mye godt. Og alt fra sider til stout, til IPA, hvitt, blond, vanlig pils, sur pils, søt pils var det sikkert også. Jeg fikk jo ikke smakt på alt, for det var jo alt for mye. Men det var utrolig gøy og veldig fint arrangement. Så vi er veldig fornøyde i hvert fall. Kommer nok til å gå der til neste år også. Og skal i alle fall prøve å brygge et par av de typene som vi prøvde der. Det er i alle fall sikkert.